Er favoritt vi snakker om, nummer 9, Yaraboko. Og hestene har cirka 100 meter til start. Kristen T. Gunnarsson, æresløp 2013 I gang. Det kjøres fra start 4 Hitchcock på vei til tet. En Acolyte Hanover til I'm the Answer. Overlater til stallkompis 4 Hitchcock som kommer ganske billig til tet. Ostemester XF Royal via tredje sporen I Yaraboko feilfritt tredje sist. Hva skjer nå? Hva gjør Kolle? Kjører han fremover med 8 Mr. XF Royal I tet. 4 Hitchcock, 1 Acolyte Hanover og nummer 2 Loverboy Pellini annen og tredje. Første 500 meter, 1-12. 4 Hitchcock får straks selskap av 8 Mr. XF Royal. Da kommer han nummer 9, Yaraboko. 9 Yaraboko skyller frem på utsiden av 4 Hitchcock. 4 Hitchcock får tidlig selskap av nummer 9 Yaraboko, storfavoritten. En Acolyte Hanover I lederyggen, annen utvendig på nummer 8, Mr. XF Royal. Publikum, 1200 meter igjen til mål. Her kommer 4 Hitchcock og 9 Yaraboko. Første 1000 meter passerer vi der på 1-12, litt I underkant. Det ble tøft tempo. 4 Hitchcock, 9 Yaraboko lengden bak. En Acolyte Hanover I lederyggen, annen utvendig for 8 Mr. XF Royal. Tredje utvendig, der sitter Geir Mikkelsen, 3 I'm Dancer, tredje innvendig, 2 Loverboy Pellini, fjerde innvendig, 7 Westerbo Paradise, fjerde par utvendig for 10 Keiser KD, sist 12 Win Me Credit. 4 Hitchcock, 9 Yaraboko, de to fremste fortsatt lengden framfor nummer 9 Yaraboko. 4 Hitchcock fortsatt først, 600 meter igjen til mål. Kai Johansen halvt oppe ved nummerskiltet til 4 Hitchcock. Inn I den siste svingen, hvem kommer bakfra? 8 Mr. XF Royal tredje. Det 4 Hitchcock som leder, han maner på 9 Yaraboko nå. Virkelig etter 9 Yaraboko. 4 Hitchcock leder, da kommer de via sporene. 12 Win Me Credit forsøker. 8 Mr. XF Royal sliter litt med å henge på. 4 Hitchcock manus. 9 Yaraboko manus. 3 I'm the Answer kommer. 12 Win Me Credit kommer. 4 Hitchcock. 9 Yaraboko. 3 I'm the Answer. 12 Win Me Credit forsøker. 9 Yaraboko vel på siden og kobler grepet på 4 Hitchcock. 4 Hitchcock. 9 Yaraboko. 9 Yaraboko. 9 Yaraboko. 4 Hitchcock. Det blir 9 Yaraboko eller 4 Hitchcock. Jeg faktisk ikke sikker. Det var superjant. Superjant.